Det er meningsfylt å produsere epler og lage mat. Det gir meg en god hverdag, rett og slett. Her på gården så produseres det bare epler. Vi planter stort sett med tettplantingsmetoden, altså veldig mange trær per dekar. Og hovedsorten det er Discovery og Sømmered, Aroma. Og i tillegg så har vi en del rød gravenstein og åkre. Jeg tenker at det er viktig å holde på noen av de norske, gode, gamle sortene som gjør at vi er annerledes enn importepla. Det mest utfordrende med å være epleprodusent, det er nok været. Jeg må bare innfinne meg med at jeg får ikke gjort noe med været. Så jeg må tilpasse meg og tilrettelegge sånn at jeg får best mulig avling under de gitte forholdene jeg har. Altså det med å drenere jorda, sånn at røttene ikke drukner. Det med å gi vann, sånn at jeg har god vekst. Og så har jeg haglenett. Det gjør at jeg sover bedre om natta, rett og slett. For får jeg haglskur, så er alt over. Det kan ta 2 minutter, så er hele avlinga ødelagt. Målene mine for fruktproduksjon, det er jo å være best. Og det er ikke minst det å ha et godt renommé som fruktprodusent. God kvalitet på eplene er viktig for å beholde markedet, rett og slett. Vi må jo sørge for at den norske forbrukeren har preferanse for norsk. Det er jo eneste måten vi kan overleve på. Det er å ha bra kvalitet på det vi selger. Rundt Fellespakkeriet og rundt Gartnerhallen så er det et aktivt miljø. Jeg har 5 eplevenner. Vi utveksler erfaringer, hva er utfordringene, helt ifra april egentlig, og til vi begynner å høste. Det å ha noen utenfor og få litt impulser og input, det er viktig altså.